Enda. Mer. Okay. Mer? Skal vi ta noe annet enn easy? Okay. K-k. Kebabs? Vi kan ta kubism på medium. Step on the ground. Jump, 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 moving all around. Jeg bare ser for meg Stratton hvis du skal slå eller liksom speedrunne Impopable. Det er egentlig bare liksom å Hæ? Hvis du skal speedrunne Impopable, så tenker jeg Stratton egentlig bare liksom ta og slå den på vanlig Impopable først. Og så bare se hva du kunne gjort bedre, egentlig. Og så bare improve sånn. For liksom, hvis du bare går inn blind, så er det føles som det er veldig lett å liksom bli for greedy, og så faen meg tape på runde 90 eller noe annet. Ja. Men liksom, har du alt under, skal være ganske greit hvis du bare tenker litt. For det meste, da. Junior, eller? Okay, buddy. Okay, buddy. Okay, pal. Bare da er det på recordinga. Do it up. Hva faen, jeg har ikke råd til å tjene, jeg. Den følelsen er medium, og Sigurd har ikke råd til det. Brød. Ok, jeg setter ammonken der sånn her. Så at han ikke er i veien for de som skal være på starten. Stand. Whatever you say. Ready to fly. Boomer, her oppe. Tok litt lang tid å få den til å være pixel perfect. Men ja, jeg starter. Er jeg klar? Ah, jeg kan miste en mast i den. Hvis det er noen som er irriterende, så er det hvor mye jævla delay det er når det er kåp, altså. Men jeg er bare glad for at det er liksom kåp i det hele tatt, altså. At det er velfungerende kåp i det hele tatt. For det meste velfungerende kåp. Veldig fungerende. Ja. Skaffe ledd på boomeren min, forresten. Ja, det har jeg aldri gjort før. Ja, første gang falt. Første gang falt. Førstegangstjenesten? Oi. Andregangstjenesten? Nei. Nei! Andre sesongen bare heter andregangstjenesten. Sånn. Nei, nei. Og så skaffer jeg kamo på Darteboy. Det er du også. Jeg tror jeg skal ha på crossbow og sette dartbonken min på last. Pleier å gjøre det når jeg spiller under, bare Kan så at man det? han tar det som er bakerst, og han bare får mest pop. Bap! På ETN kan du ikke bestemme hva han skal gjøre. ETN gjør hva faen han vil. ETN er bare vibe med dronen. Dronen bare må være på pursuit. Men det er på pursuit innenfor liksom området, altså det er greit. Det er ikke sånn der at når det er på Tenk om det underground, var så bare går det global. fram og tilbake. Tenk om det var global. Global pursuit, og så er det på liksom underground, og du bare ser det bare gå på midten hele tida, faen meg, greier ikke bestemme seg.
Swarm deployed. Vet du hva, da? Du vet hva annet heter en deployed, skulle du si det så? Nei. Nei, nei. Nei. Hører litt crossbow på gutta. Åh! Oi! Se hvor langt unna den! Jeg vet ikke om du satt den helt i andre hjørnet, og så helt ned i hjørnet. Så det kommer til å bruke lengre tid på at jeg... Jeg er speedrunner strøtt her, altså. Så du curse bare skyter over hele banen. Det er bra mot oss, det er bra. Det er smartest ever. Jeg sa at du er til runde 60 og sånn, jeg glemte det. Objektiv? Ikke glem at du er til runde 60 da. Skal få en bionic boomer nå. Jeg angrer på en placement, men ja. Ikke tenk på det, ikke tenk på det. Monkey sub bare. Oh. Du har ikke noen ninja? Dette er ikke bare... Nei, jeg har faktisk ikke ninja nå. Kjøpte en boomer i stedet. Så har vi kamo på dart på seg uansett, så det tror jeg greit. Det blir egentlig noe som... Ja, nei, han er snart level 8, det er greit. Tenkte på at vi burde ha noe sånn... Som tar både kamo og led, men vi er nesten litt igjen i level 8, så... Ja. Det er Gucci. Gucci, om det er Gucci. Jeg kjøper Wall of Fire, og så kjøper bare til... Nei, ja. Jeg kan kjøpe en Heli. Kjøpe Heli. Treng Heli. Kjøpe Heli. Treng Heli. Go Heli! Go Heli! Go hey, Sniper! Vet du hvorfor Sniper er det? Det er fordi han liker når vinden går opp... opp kjørte hans. Han bare... Jeg bare setter... helikopter i veien for den, sånn at helikopter blir skutt. Gå litt nærmere helikopter, kom igjen. Kommer ikke til å rekke å få pursuit på helikopteret, men vi får bare holde til kreften. Holde ut kreften. Se på monkey-subben. Kan du donere bitte litt, forresten? Oi. Sånn bare. Pursuit. Det var litt sånn bro, men det går bra. Det var ganske bra. Ikke tenk på det. Jeg liker hvordan... Hvordan vi gjorde runde 40 lettere når vi hadde den på is enn på... På nå. Se på etterne, se på etterne. Etterne er en skikkelig gamer, altså. Jeg liker hvor faen hvor høylytt Benjamin er i forhold til alle denne Benjamin. Den entréen, liksom. Alle skal vite at Benjamin kommer nå. Jeg ble sånn det. Ei, bro, da vet du. Litt sånn kosen du donerte. Hva sparer du til da? Kompis. Se på pengene mine da. Hva sparer du til, kompis? Jeg får se nå. Kjøp elitepenner da. Kom igjen. Nei, kanskje. Jeg gir meg penger. Ikke elitepenner. Da vil jeg ha patch it dodge it, ass. Eller vi blir egentlig heller av... Arcane Spike, sånn sett, men ja. Oh. Oi! Nice beach ball. Se nå. Nei! Haha! Snipe offline. Snipe bare.
Jeg sparte Arkinsbacken også. Fuck it. Hvor mye trenger du? 10.900. Mangler fremdeles 1000. Is a gamer. I got a gamer. Bet your fucking ass is. It's gamer. I think I know the Spartan. Actually, yeah. Finally, he has it. Here's a turbocharge. Turbocharge. Don't hit the bro. Bruh, don't hit the bro. Bruh. Bruh, you must pay your bruh. Jeg setter Helen i Pursuit nå. Det er Helen i Pursuit, og så venter jeg på å ta turbochargen. Easy peasy man, let's go! Ok, jeg fikk ingenting. Jeg var den eneste som fikk den. Most generous. Det er bra mont. Vi fikk 8.42. Jeg må sjekke tida.